fikk starte Norgesmesterskapet 2012. To Classic Tile, fire Playful er de to som kjører om teten her inn i den første svingen. Fire Playful opp på siden av to Classic Tile, fire Playful til tet. Ut et spor på direkten, to Classic Tile som går opp på siden av fire Playful. To Classic Tile på vei til tet etter 300 kjørte meter. Per Oleg Midtfjell i førersete. Nummer to Classic Tile har drøye to runder igjen til mål. Leder av Norgesmesterskapet 2012. Fire Playful i lederyggen. En CC75 tredje S på stripe. Fjerde par innvendig seks og sju Thai Olympic. Fjerde par innvendig ni Gladdex. Det første 500 meter på 1.15. Ser vi lengre bak i det sjette par innvendig tre Buddy. Leder av den andre sporet lengre bak ti Strong Knight. Andre par utvendig 11 Burmas Yankee. Sjette par innvendig der finner vi Thai Extreme. Tredje par utvendig 5 Twist Chocolate. Fjerde par utvendig 12 Mr. XF Royal. Avslutter restene gjør nummer 8 King Coral. Åke Svanstedt trente to Classic Tile. Leder han Norgesmesterskapet 2012. Nummer to, Classic Tile. Fire Playful i lederyggen. Vi kommer opp til første 1000 meter som passeres på 1.18,5. Per Ole Midtfjell får styre og stelle som han vil i front med nummer to, Classic Tile. 12 Mr. XF Royal plukker hester. Vi har tredje spor, kommer til havne først i andre spor. Rygg på leder, fire Playful. Tredje par innvendig, en CC75. Andre par utvendig, 10 Strong Knight. Tredje par utvendig, 11 Burma. Bak Burmas Yankee, det fjerde par utvendig 5 Twist Chocolate. Sjette par utvendig 8 King Coral. Vi har 1200 meter igjen til mål. Publikum tar vel imot dem. To Classic Tile kommer opp til ny passering på 1.16. Det kommer til å gå unna på siste runden med Åke Svanstedt. Trente to Classic Tile i kommandosete. Leder foran fire Playful, en CC75 tredje spinnerspor. Sju Thai Olympic fjerde par innvendig, så støter Solberg med nummer 8 King Coral. 8 King Coral er på vei fremover via tredje sporet. Først i andre spor 12 Mr. XF Royal sliter med tempo i det andre par utvendig, gjør 10 Strong Knight. Ut i det andre par utvendig så med 7 Thai Olympic. Ut på den siste langsiden med nummer 2 Classic Tile. 2 Classic Tile. 12 Mr. XF Royal først i andre spor, slikker lederyggen, gjør 4 Playful. Ut i andre par utvendig en CC75. Via tredje spor 8 King Coral. Prøver bakfra, gjør også tre Buddy uten at det biter. Inn i den siste svingen. To Classic Tile. 12 Mr. XF Royal er sterk på utsiden. Faste lederyggen, fire Playful. Fast i andre par utvendig, en CC75. Via tredje spor kommer 8 King Coral. Men se på midtfell, han rykker unna med to Classic Tile. Ut i oppløp, to Classic Tile. 12 Mr. XF Royal kommer det samme, gjør 8 King Coral, men de kan prøve hvem som vil. Nummer to Classic Tile er vinneren av Norgesmesterskapet 2012. Per Ole Midtfjell, Åke Svanstedt, Stall Hole in One. Classic Tile vinner foran nummer 1, CC75, tredje til fire Playful.